Leksjon 1. Motiverende forbindelser. Har du tenkt på hvordan du kan utvide nettverket vårt for langsiktig suksess? Ja, jeg tror det er viktig å få kontakt med mennesker som inspirerer oss og deler våre mål. Nøyaktig. Å bygge relasjoner kan åpne dører vi aldri visste eksisterte. Og det handler ikke bare om hvem du kjenner, men hvordan du nærer disse forbindelsene. Høyre. Hva motiverer deg mest når du vurderer disse mulighetene? Jeg er drevet av potensialet til å lære andre og dele erfaringer. Det er et flott perspektiv. Jeg finner motivasjon i å se andre lykkes også. Samarbeid kan føre til fantastiske resultater, tror du ikke? Absolutt. Når vi støtter hverandre, kan vi oppnå så mye mer. Leksjon 2. Fjerne uenigheter. Har du hørt om den nye forskningen om muligheten for liv på andre planeter? Ja, men jeg leste at mange forskere er uenige om betingelsene som trengs for at livet skal eksistere. Nøyaktig. Noen mener at de ekstreme miljøene i verdensrommet faktisk kan støtte en eller annen form for liv. Det er fascinerende. Men hva med skeptikerne som synes disse forholdene er for harde? De hevder at uten vann og stabile temperaturer er det nesten umulig. Riktignok, men er det ikke spennende å tenke på hva vi kan oppdage? Absolutt. Tenk deg å finne en ny art som trosser alle våre forventninger. Det ville endre alt vi vet om biologi. Hva tror du driver skepsisen deres? Jeg tror det hovedsakelig er frykt for det ukjente, kombinert med mangel på konkrete bevis. Leksjon 3. Fra lenker til frihet. Har du noen gang vurdert historien om et samfunn som gikk over fra slaveri til frihet? Ja, det er en sterk fortelling om motstandskraft og styrke. Reisen mot frigjøring var fylt med kamper og ofre. Absolutt. Det er inspirerende å se hvordan folk kjempet for rettighetene sine mot alle odds. Og kraften som kom fra enhet i deres kamp er utrolig. Det viser hvor viktig det er å stå sammen for en felles sak. Nøyaktig. Disse historiene minner oss om verdien av frihet og rettferdighet. Det er fascinerende å tenke på hvordan et slikt samfunn kan utvikle seg til et som verner om frihet. Ja, og det er en påminnelse om at vi alltid må strebe etter å beskytte våre friheter. Leksjon 4. Delte interesser. Så, hva er dine andre interesser enn å studere? Jeg liker å lese og gå lange turer i naturen. Fotturer høres forfriskende ut. Det er noe med å være utendørs som renser sinnet. Nøyaktig. Og lesing lar meg utforske nye verdener og ideer. Hvilke sjangre liker du best? Jeg elsker fantasy og historisk fiksjon. De setter virkelig i gang fantasien min. Det er gode valg. Jeg foretrekker thrillere, de holder meg på kanten av setet. Det er interessant. Vi bør bytte bokanbefalinger en gang. Definitivt. Det er alltid gøy å dele det vi elsker med andre.
Leksjon 5, tålmodighetens kunst. Fint valg av farger for maleriet ditt. Har du møtt noen utfordringer under maleprosessen? Takk. Ja, jeg slet med å få skyggeleggingen helt riktig i starten. Det kan være vanskelig. Hvordan kom du over den hindringen? Jeg tok et skritt tilbake og studerte lyskildene i referansebildene mine. Det er smart. Noen ganger hjelper et nytt perspektiv klarheten. Absolutt. Jeg eksperimenterte også med forskjellige børster for å finne riktig tekstur. Det høres ut som du virkelig fordypet deg i prosessen. Det gjorde jeg. Hver utfordring gjorde sluttstykket enda mer givende. Det er fantastisk å se hvor mye innsats du legger i kunsten din. Leksjon 6, fargepreferanser. Jeg lurer på, hvilke farger liker du best å bruke til prosjektene dine? Jeg er åpen for forskjellige farger, men jeg foretrekker pasteller eller nøytrale for en beroligende effekt. Pastellfarger kan være så beroligende. De skaper en herlig atmosfære i kunstverk. Nøyaktig. Jeg synes de lar seeren fokusere på motivet uten distraksjon. Det gir mening. Bruker du noen gang dristige farger? Noen ganger, men det er vanligvis for å fremheve spesifikke detaljer i stikkene mine. Å balansere disse fargene må være en interessant utfordring. Det er det. Den rette blandingen kan virkelig heve hele kunstverket. Jeg beundrer hvor gjennomtenkt du er når det gjelder fargevalgene dine. Leksjon 7, teamarbeid i aksjon. Hvordan har teamarbeid hjulpet deg med de siste prosjektene dine? Det har hjulpet absolutt. Det har gjort det enklere å delegere oppgaver og spore fremgang. Det er en flott tilnærming. Delegering kan virkelig lette arbeidsmengden. Ja, og det lar alle bidra med sine styrker til prosjektet. Jeg er enig. Har du lagt merke til noen forbedringer i produktiviteten? Definitivt. Vi er i stand til å møte tidsfrister mer effektivt enn før. Det er imponerende. Samarbeid får virkelig frem det beste i team. Nøyaktig. Når alle melder seg inn, kan resultatene bli fantastiske. Jeg er spent på å se hvordan dette teamarbeidet utvikler seg i fremtiden. Leksjon 8, sommerleseeventyr. Sommeren er min favorittid å ta igjen lesing. Hva med deg? Samme her. Jeg elsker å dykke ned i historier om eventyr og romantikk. Disse sjangrene er perfekte for sommeren. Har du en favorittroman? Jeg likte virkelig en nylig kjærlighetshistorie. Det var lett, oppløftende. Det høres herlig ut. Jeg foretrekker eventyrromaner som tar meg til nye verdener. De kan være så engasjerende. Hva er din favoritt-eventyrbok? Jeg må si Skattøya. Det er en klassiker fylt med spenning. Flott valg. Jeg elsker hvordan bøker kan transportere oss til forskjellige steder. Absolutt.
En god bok kan gjøre sommeren enda morsommere. Leksjon 9. Festlige detaljer. Jeg elsker hvordan ballonger setter et festlig preg på fester. Hva synes du? Det gjør det virkelig. På noen fester er det en kake, og noen ganger er det bare snacks og drinker. Nøyaktig. Ballonger skaper en livlig atmosfære som bringer folk sammen. Og de ser bra ut på bilder også. Hva er ditt favorittfestelement? Jeg vil si kaken. Det er alltid et midtpunkt for feiringen. Jeg er enig. En deilig kake kan gjøre enhver fest minneverdig. Hva med snacks? Foretrekker du salt eller søtt? Jeg liker begge deler, men jeg heller mot salte godbiter som chips og dippe. De er alltid folkeglede. Det høres ut som du har god smak i festplanlegging. Leksjon 10. Viktige eventyr. Jeg er spent på fotturen vår denne helgen. Har du pakket alt? Ja, jeg passet på å pakke lette klær og en solid ryggsekk til reisen. Det er smart. Det er viktig å holde seg komfortabel mens du går. Husker du førstehjelpsskrinet? Selvfølgelig. Sikkerhet er en prioritet, spesielt når vi utforsker nye stier. Stor. Og jeg tok med et detaljert kart for å hjelpe oss med å navigere gjennom området. Perfekt. Det er viktig å ha et godt kart for å unngå å gå seg vill. Nøyaktig. Jeg gleder meg til å se den vakre utsikten fra toppen. Jeg også. Det kommer til å bli et eventyr fylt med fantastiske severdigheter. La oss sørge for at vi holder sammen og nyter hvert øyeblikk. Leksjon 11. Hårklippsforventninger. La oss nå ta en titt på håret ditt. Er det greit for deg? Vel, jeg vil gjerne ha kortere hårklipp på sidene, men behold toppen litt lenger. Skjønner det. Den stilen vil definitivt gi deg et friskt utseende. Takk. Jeg tror det er på tide med en forandring, noe nytt og spennende. Forandring kan være virkelig forfriskende. Har du tenkt på hvordan du vil style den? Jeg tenker på et mer uformelt utseende som er lett å vedlikeholde. Det høres perfekt ut til hverdags. Jeg er sikker på at det vil se bra ut. Jeg håper det. Jeg føler meg alltid mer selvsikker etter en god hårklipp. Jeg er helt enig. En fin hårklipp kan virkelig øke humøret ditt. Leksjon 12. Lære å danse. Har du tatt noen leksjoner for dans? Ja, jeg tok leksjoner de første ukene, og det var så gøy. Det er kjempebra. Hvilken stil lærte du? Jeg fokuserte på salsa, og jeg elsket energien og rytmen i det. Salsa er en så livlig dans. Syntes du det var vanskelig i starten? Litt, men instruktøren var flink til å bryte ned trinnet. Det er nyttig. Jeg har alltid hatt lyst til å prøve det, men aldri hatt sjansen.
Du bør definitivt gi den sjanse. Det er en fantastisk måte å møte nye mennesker på. Jeg kan bare bli med deg på en time neste gang. Leksjon 13. Kundestøtte. Så hva synes du om det nye kundeservicesystemet? Jeg synes det er bra at de kan håndtere enkle spørsmål effektivt. Ja, men hva om kundene trenger menneskelig hjelp til mer komplekse problemer? Det er en gyldig bekymring. Vi må sørge for at det alltid er en måte å nå en person på. Nøyaktig. Noen ganger foretrekker kunder å snakke med et menneske for å være trygg. Jeg er enig. Å bygge en personlig forbindelse kan utgjøre en stor forskjell i kundetilfredshet. Det handler om å balansere teknologi med en menneskelig berøring, ikke sant? Absolutt. Vi bør gå inn for et støttesystem som tilbyr begge alternativene. God kundeservice er avgjørende for enhver bedrift. Leksjon 14. Synspunkter på krig. Har du noen gang sett på de gamle uniformene fra soldatene? Ja, det har jeg. De representerer en betydelig del av historien vår, men jeg tror ikke at krig er en god ting. Jeg forstår fullt ut perspektivet ditt. Krig gir så mye lidelse. Nøyaktig. Det er vanskelig å forestille seg hvor mange liv som er påvirket av konflikt. Og disse uniformene symboliserer både tapperhet og krigens harde realiteter. Ja, og det er viktig å huske lærdommen fra den tiden. Vi bør strebe for fred og finne måter å løse konflikter uten vold. Absolutt. Å fremme dialog er langt mer effektivt enn å slåss. Jeg håper fremtidige generasjoner kan lære av vår historie og velge fred. Leksjon 15. Finne roen. Har du noen gang prøvd meditasjon? Jeg synes det har vært et forsøk. Jeg har. Det kan bringe klarhet i tankene dine og fremme en følelse av ro. Nøyaktig. Bare noen få minutter med fokusert pust kan gjøre en stor forskjell. Jeg er enig. Det hjelper virkelig å sentrere deg selv, spesielt i stressende tider. Har du en spesifikk rutine du følger når du mediterer? Ja, jeg finner vanligvis et rolig sted og setter en tidtaker på 10 minutter. Det høres fint ut. Jeg kan begynne å gjøre det også. Det burde du. Det er en fin måte å lade opp og rense tankene. Jeg gleder meg til å prøve det ut og se hvordan det hjelper meg. Leksjon 16. Designinspirasjoner. Jeg elsker disse unike og elegante designene. De skiller seg virkelig ut. Det gjør de. Denne samlingen høres lovende ut. Kan du dele tankene dine om det? Sikker? Jeg synes fargepaletten er frisk og moderne, perfekt for ethvert rom. Jeg er enig. Det er utrolig hvordan design kan påvirke atmosfæren i et rom. Nøyaktig. Riktig design kan vekke følelser og skape et innbydende miljø. Har du tenkt på å inkludere noen av disse stilene i hjemmet ditt? Definitivt.
Jeg vurderer et par stykker for å lyse opp stuen min. Det høres ut som en god idé. Jeg vil gjerne se hvordan det blir. Jeg holder deg oppdatert. Jeg er spent på å bringe litt kreativitet inn i rommet mitt. Leksjon 17. Rekrutteringsstrategier. Når det kommer til å rydde opp, hva er strategien din? Jeg pleier å sjekke oppbevaringen min eller spørre venner om de har noe de vil kvitte seg med. Det er smart. Det er en god måte å resirkulere gjenstander og hjelpe andre på samme tid. Nøyaktig. Dessuten holder det rommet mitt åpent og organisert. Har du funnet noen overraskende skatter mens du ryddet opp? Og, definitivt. Jeg fant en gang et gammelt fotoalbum som vekket gode minner. Det er fantastisk. Det er fint å gjenoppdage ting som har sentimental verdi. Ja, det gjør prosessen enda mer givende. Jeg må kanskje prøve den tilnærmingen selv. Leksjon 18. Søker investeringsveiledning. Jeg er veldig interessert i å begynne å investere. Jeg skal prøve mitt beste. Det er flott å høre. Kan du gi meg noen investeringsråd også? Sikker? Jeg tror det er viktig å starte med forskning og forstå det grunnleggende. Absolutt. Kunnskap er nøkkelen når det gjelder å gjøre smarte investeringer. Har du sett på noen spesifikke områder ennå? Jeg vurderer aksjer og aksjefond. De virker som gode alternativer. Det er solide valg. Å diversifisere porteføljen din kan bidra til å redusere risikoen. Det gir mening. Jeg vil definitivt ha det i bakhodet når jeg lærer mer. Hvis du vil, kan vi dele ressurser og studere sammen. Leksjon 19. Verktøy for stjernekikking. Har du noen gang sett opp på stjernene og lurt på hva du så? Ja. Det er mange apper som hjelper deg med å identifisere stjerner, planeter og stjernebilder. Det er fantastisk. Jeg har hørt om noen som er veldig brukervennlige. Nøyaktig. De gjør stjernekikking så mye mer tilgjengelig og morsommere. Har du en favorittapp du anbefaler? Jeg elsker å bruke Shivy. Det er enkelt å navigere og gir detaljert informasjon. Det skal jeg sjekke ut. Det høres ut som en perfekt følgesvenn for stjernekikking. Definitivt. Det forbedrer opplevelsen og gjør det mer lærerikt. Jeg gleder meg til å prøve det neste gang jeg skal se på stjernene. Leksjon 20. Hobbyer og interesser. Hvordan har du hatt det? Noe nytt i livet ditt? Ganske bra. Så, har du noen hobbyer du liker? Ja, jeg liker å male og lese bøker på fritiden. Det høres fantastisk ut. Hva liker du å male? Jeg maler vanligvis landskap. Det er noe beroligende med naturen. Det kan jeg se. Naturen har så mange vakre farger og teksturer. Definitivt. Og hva med deg? Hva liker du å gjøre?
Jeg elsker å lese romaner, spesielt mysterier og thrillere. De er spennende. De holder deg alltid på kanten av setet. Leksjon 21. Møteforberedelser. Jeg har nettopp mottatt møteinvitasjonen for neste uke. Glimrende. Jeg skal sørge for å ha presentasjonen klar innen den tid. Stor. Tror du vi må forberede noe annet for det? Jeg mener vi bør samle alle nødvendige data på forhånd. Godt poeng. Å ha all informasjonen vil få oss til å se mer profesjonelle ut. Nøyaktig. Og det vil hjelpe oss å svare på alle spørsmål som måtte dukke opp. Skal vi også sende en påminnelse til alle involverte? Ja, det ville være nyttig for å sikre at alle er på samme side. Jeg skal skrive den e-posten senere i dag. Leksjon 22. Ta opp bekymringer. Jeg la merke til at gardinene er flekkete. Har du sett dem? Ja, jeg beklager ulempene dette medfører. Vi kan se på å rense dem. Det ville vært flott. De trenger definitivt litt oppmerksomhet. Skal vi prøve å vaske dem selv, eller leie inn en profesjonell? Jeg tror en profesjonell kan gjøre en bedre jobb med gjenstridige flekker. Avtalt. Jeg finner en anerkjent rengjøringstjeneste for å hjelpe oss. Høres bra ut. Det er viktig å holde plassen vår fin. Ja, et rent miljø gjør en stor forskjell i hvordan vi har det. Jeg hjelper deg med å undersøke noen alternativer på nettet. Leksjon 23. Finne de beste tilbudene. Så, hva synes du om å handle nye møbler i dag? Ja, vi kan bla gjennom ulike alternativer og finne det beste tilbudet. Absolutt. Det er alltid spennende å se hva som er tilgjengelig. Har du en bestemt stil i tankene for møblene? Jeg foretrekker noe moderne med renne linjer. Det høres fint ut. Jeg heller mot koselige og innbydende design. En blanding av begge kan fungere godt i den plassen vi har. Nøyaktig. La oss ha et åpent sinn mens vi ser oss rundt. Jeg er spent på å se hva vi kan finne sammen. Leksjon 24. Frokostpreferanser. Hva synes du om frokostalternativene våre for i dag? Jeg er i humør for noe lett. Nei, enhver middels steking vil gjøre det. Høres bra ut. Hva med frokostblandinger? Har du en preferanse? Ethvert sunt alternativ vil være greit, så lenge det ikke er for sukkerholdig. Jeg er enig. Det er deilig å starte dagen med noe næringsrikt. Nøyaktig. En god frokost setter tonen for dagen som kommer. Bør vi tilberede litt frisk frukt til den? Definitivt. Frukt gir en fin touch og er full av vitaminer. Jeg skal hakke opp mens du brygger kaffen. Leksjon 25. Sunne matvaner. I det siste har jeg fokusert på å spise sunnere og trene regelmessig.
Det er flott. Å inkludere mer frukt og grønnsaker i kostholdet mitt har virkelig hjulpet meg også. Ja, jeg har lagt merke til at når jeg spiser mer grønt, føler jeg meg mer energisk. Nøyaktig. Det er utrolig hvor stor forskjell det kan gjøre ditt generelle humør. Jeg elsker å tilsette spinat og grønnkål i smoothiene mine for en næringspost. Det er utmerkede valg. Jeg pleier å lage salater fullpakket med forskjellige grønnsaker. Høres deilig ut. Har du noen favorittsalatoppskrifter? Det gjør jeg. Jeg liker å blande i nøtter, frø og en lett vinaigrett for smak. Det høres forfriskende ut. Det skal jeg prøve neste gang. Leksjon 26. Reiseinnstillinger. Jeg har vurdert å prøve Airbnb for min neste tur. Jeg er åpen for både hoteller og Airbnb. Det er så mange alternativer tilgjengelig. Nøyaktig. Er det noen nabolag du anbefaler for en førstegangsbesøkende? Ja, jeg tror å bo i det historiske distriktet ville være fantastisk for den lokale kulturen. Det høres perfekt ut. Hva med områder med gode restauranter? Sentrumsområdet har fantastiske spisesteder og et pulserende natteliv. Stor. Jeg vil gjerne oppleve det lokale kjøkkenet. Du vil ikke angre. Å utforske nye nabolag er en del av eventyret. Jeg gleder meg til å begynne å planlegge. La oss se på noen alternativer sammen. Leksjon 27. Velge riktig utstyr. Jeg vurderer å begynne å løpe igjen. Hva foreslår du? I så fall foreslår jeg å prøve noen joggesko. De tilbyr vanligvis god støtte. Det gir mening. Komfortable sko er avgjørende for en god løpeopplevelse. Nøyaktig. Du vil ha noe som føles godt på føttene under lange løpeturer. Har du et favorittmerke du anbefaler? Jeg har alltid hatt hell med merker som fokuserer på demping og stabilitet. Det skal jeg huske på. Jeg vil være sikker på at jeg liker løpeturene mine. Det burde du definitivt. Det handler om å finne det som fungerer for deg. La oss sjekke ut noen alternativer sammen mens vi er her. Leksjon 28. Klimapreferanser. Har du noen gang tenkt på å bo på et sted som har hatt et kaldt klima hele året? Ærlig talt, jeg er ikke komfortabel når det er for kaldt. Jeg foretrekker mildvær. Jeg skjønner det. Kaldt vær kan være ganske utfordrende, spesielt om vinteren. Ja, lagdeling kan være et problem, og det begrenser utendørsaktiviteter. Nøyaktig. Jeg elsker å kunne nyte utendørs uten å fryse. Det er derfor jeg liker å bo på et sted med 4 årstider, men ikke ekstreme temperaturer. Samme her. Et balansert klima er ideelt for meg. Det gjør en enorm forskjell i livsstil og humør, ikke sant? Absolutt. La oss fortsette å drømme om varmere steder sammen. Leksjon 29. Økonomiske bidrag.
Visste du at visse bransjer bidrar med over 600 millioner dollar i verdi til landets økonomi? Det er imponerende. De står også for over 23 000 arbeidsplasser, ikke sant? Ja. Det er utrolig hvor stor innvirkning en sektor kan ha på sysselsettingen. Definitivt. Det viser viktigheten av å støtte lokalt næringsliv. Jeg er enig. Når vi investerer i samfunnet vårt, drar vi alle nytte av det. I tillegg skaper en levende økonomi som kan trives og vokse. Nøyaktig. Det er viktig å anerkjenne bidragene fra ulike sektorer. Dette får meg til å sette enda mer pris på den lokale økonomien. La oss fortsette å støtte våre lokale bedrifter når vi kan. Leksjon 30. Wildlife Adventure. Jeg gleder meg veldig til fotturen vår denne helgen. Kanskje vi til og med får eie på noe dyreliv. Det ville vært kjempebra. Hvilke nødvendigheter bør vi pakke for turen? Definitivt rikelig med vann og litt snacks for å holde energien oppe. God idé. Vi bør også ta med førstehjelpsskrin, for sikkerhets skyld. Absolutt. Sikkerhet først, ikke sant? Hva med ekstra lag for været? Ja, det kan bli kaldt på fjellet, så jeg skal sørge for å pakke en jakke. Flott tankegang. Og ikke glem et kamera for å fange det vakre landskapet. Selvfølgelig. Jeg vil dokumentere eventyret vårt, alle de vi ser. Dette kommer til å bli en så minneverdig tur.